Hallo alle sammen, mitt navn er Caroline. Nå er det mat slash DIY, noe som ikke er helt i min komfortzone, eller hva jeg skal si. Men jeg prøver uansett. Jeg fant 3 organiserings-DIYs på Pinterest. Så tenkte jeg å prøve å lage det igjen nå. Så vi får bare se hvordan det går. Det kan enten gå veldig bra, eller så kan det gå helt ræva, om jeg kan få si det sånn. Let's go! Jeg kan begynne med aller enkleste, det er den her. Da trenger du selvfølgelig stikker, og du trenger en sånn klippting, det hadde ikke jeg, så jeg har en sånn lås her, men da er du ekstra sikker på at den ikke blir tatt, eller at strikka ikke blir tatt. Det du gjør, kjempevanskelig, altså du tar strikka på den låsen, og der har du organisert strikka, så når du trenger en strikk, så er det bare å åpne den og ta ut en strikk, og du har alle strikka på en plass, og det er veldig enkelt og greit. Det var DIY 1. Til DIY nummer 2 trenger du tomme dorull, sånn papp, som er igjen etter at du har brukt tomtepapiret, maling eller et eller annet å pynte med. I stedet for at ledningene skal ligge surre og krølla sammen, så kan du brette det sånn fint sammen. Putter du det inn. Her ja! Putter du det inn sånn. Og der har du jogge meg en fint bretta ledning inn i en dorull. Og da kan du selvfølgelig pynten litt. Du kan skrive for eksempel Mac-lader. Du kan ta på noen stjerner. Der har du alt. Gjerne legge den i skuffen og gjemme lader under resten av verden, fordi ingen vil se den. Den siste do-it-yourself, det er for sminkekoster, for å organisere de og putte de sånn at du kan ha dem på tur. Da trenger du grillpinner, hyssing, tråd og en litt tjukkere snor. Ta masse grillpinner. Om man mener masse, så mener jeg masse. Du kan også bruke sånn kinamatte, fordi da er de allerede satt sammen. Så må du ta hyssing. Egentlig så burde du gå gjennom annen hver sånn pinne, men ain't nobody got time for det. Kjøre på rett på, ja. Kjøre på rett på, ja. Bra kåt. Kjør på rett på. Det blir antageligvis fordi de liksom sammen cruncher. Samme gjør de andre enden. Dette blir ikke bra, jeg lover dere. Forhåpentligvis klarer dere det her bedre enn meg, fordi ellers så er det stakkars dere. Så tar dere den tjukkere tråden. Så tar dere inn der, ned der det passer, spør hvor tjukk kosten din er, opp igjen, hva er det jeg driver med, ned, opp, putter du inn en kost i en av de, knyter sammen for at du skal ta den med på tur. Jeg kan si at det der var mislykka. Det er det verste jeg har sett. Kosten ligger der i hvert fall da. Det var alle DIY-ene jeg har tenkt å vise for dere i dag. Som på en måte nevnt tidligere, så er jeg ikke god på det her. Så det var nytt for meg å gjøre det her. Hvis dere har lyst til å se mer av meg, så kan dere gjøre det. Da er det bare å gå ned i infoboksen og klikke på linkene. Så snakkes vi senere. Ha det bra!